er vi på Oskarshaug rasteplass oppe på Sognefjellet på ca. 1150 meters høyde. Her monterer vi et stålkappe over toalettet som du ser bak meg her. Og det veier ca. 16 tonn, så det blir massive saker. Det er jo Jensen og Skodvin arkitektkontor i Oslo som har tegnet dette. Og Trosterud mekaniske verksted i samarbeid med Svindal Gjerde og sveiseverksted i Østfold som har stått for jobben her. Det er satt sammen av en del seksjoner, vannskjerte plater, 10 mm stål, vanlig svart stål som vi kaller det, og sveisa sammen og kommet opp hit i seksjoner da, med to lastebiler som vi fikk opp. Heiser det på plass og sveiser det sammen da. Mye som skal passe. Det er Lego for voksne. Det er jo 4 meter høyt cirka. Og så er det jo med dem to på, som sagt, så blir det jo 12,5 meter ut på sidene, for de stikker jo ganske langt ut. Og så er det vel cirka 4 meter bredt også da. Det kommer til å bli et fancy og snesent bygg. Når det får stått en vinter og begynt å ruste litt, så vil det jo da gli litt inn i naturen nå, selv om det er massivt. Så når du ser det mot fjellet bak her nå, så er jo fargene stemmer jo greit. Så det er jo en del av designet på dette.